Reconnecte là. Bah oui. Non, tu as le propriétaire que t'as là, parce que le biscuit. Ah ouais. Dehors de pas avec ce bande dans mon regard. Où est-ce que t'es au dernier ordre là? Ok. Get ready for this. Jeg går faen ikke middels her. Det er klar kampen. 360. Boom! Headshot! Vær så at du ikke på 360 også. Var det som ikke bare noe du sa? Det er en til som er... Det var så mye på TV. Jeg blir jævlig pissed når folk gjør det. Det er en til som er window, gutter.